Takk, president. Vedvarende prisøkninger på korn er jo et mye større problem for fattige land som er avhengig av import av korn, og som ikke har økonomi til drastiske prisøkninger over tid, i motsetning til hva man kanskje kan si Norge er. I dag så produseres det omtrent 1,4 ganger mer mat i verden enn vi har behov for, men vi klarer ikke å omfordele maten. Om vi i Norge hamstrer korn, så kan det for eksempel bidra til prisvekst internasjonalt. Så hvordan vil regjeringen balansere hensynet til norsk matproduksjon og behovet i land hvor de mangler både cash og korn? President, det som jeg har vært tydelig på mange ganger før, at for Norge sin del så vil vi først og fremst oppleve økte kostnader, økte priser. Internasjonalt så er situasjonen verre, fordi at veldig mange land er avhengig av produksjon som skjer i Ukraina og i Russland. Og med det elementet så er det jo nettopp viktig at vi nå bidrar til mer produksjon i Norge på norske ressurser. Derfor var også det signalet om at vi nå ønsker å øke målprisen, også å øke tilskuddene, er formidlet ut, er også vedtatt i regjeringen, og vil danne grunnlaget også for det som kommer i årets tilbud.